Ok, i dag så skal vi på Norges største fotballkamp. Det er Lyn mot Vålerenga på Ullevål stadion. Og vi skal på indre bane, og målet mitt i dag det er å få tak i en av Vålerenga-spillerne, som forhåpentligvis klarer å vinne. Så før vi hopper i det, trykk liker. Følg meg på Snapchat, det kommer opp her, hvis du vil vite hvilken kamp jeg er på hver eneste helg. Takk, kjør! For det har seg nemlig slik at det er 15 år siden Lyn og Vålerenga møttes i seriespill. Og i dag skal de endelig møtes igjen. En kamp på et utsolgt Ullevål med 25 000 personer og et sinnssykt kok både før og under kamp var å forvente. Nå er vi i gang her. Det er jobb. Alex! Kan ikke bare se bort hit? Han må jo høre det. Han er for focused. Han er married to the game. Sjuen min til kamp. Jeg har enda ikke fått tak i en spiller, ass. Men det skjer. Det er mitt mission, som alltid, få tak i en spiller. Vi har fått oss jobb nå. Endelig. Endelig har vi fått oss jobb, ass. Det er hardt, fast. Ikke fast jobb, det er en gang vi Vi er fotografer nå. Der har du den. Det er bra shot, det er bra shot. Jeg lirer deg, vi har aldri vært på noe lignende som deg. Jeg har trua i sted. Oi. De buer deg jo. Jaha, det er garantert på meg. Nei, han kommer fra telefonen. Han er fra Molde. Vi har en fra Molde her. 13 år i Ørma, samme lidenskap. Og der kommer spillerne. Kan ikke en spille på Lyn, ass. Det her liker jeg ikke. Jeg føler meg bare i veien. Til vanlig så står vi bak kortskiet. Men nå er vi her på midt på siden. Enga-fansen er grove, ass. Å, fy faen. På ta ballen. Oi, gutta er jo rett der. Halla, Håkan. Det var en eller annen vakt som flyttet oss. Der sitter han på furter. Hater livet, du nå? Ja, jeg var helt satt. Det vil si at norsk fotball kunne ha sånn. Det kan bare ikke blitt som en fyrverkeri. Bluss. Ja, det har aldri vært sånn liv på Ullevål før. Nei, det har det ikke vært. De har vært på Norge-kamp, og det var jo bare barnehage. Det er dødt. Det er dødt, ja. Men det er jævlig sjukt at fotball i Oslo ikke er det bedre. Ja, det er Obos nå. Ja, det er det. Sola steiker, så jeg ser ikke hva som skjer på andre siden av banen. Og før dere roaste Lyn-logoen på det vesten her, så var ikke det frivillig, ok? Takk. Før vi fortsetter med videoen, så la jeg ut en video fra Fredrikstad mot Bodø/Glimt i runde 1 på Snapshow. Link til det finner du i beskrivelsen, ellers kan du bare søke opp FVL Show på Snapchat. Og Kjelsted! Ta ballen. Ikke rør, Jonas. Oi! Grafene flykter. Kjelsen. I en dag. En vakker dag. Så hører han meg. Jeg vil bare ha et mål, jeg må. Og se hva som skjer, liksom. Det blir ikke mål uten Kjelsen på banen, så han mener. Rex sitt andre gule, og vi takker for innsatsen.
Det er rødt kort. Nå blir det spennende her, ass. Vålerenga uten spiss. Nå flytter vi oss litt. Det er 1-1. Han er nervøs. Sjukt å få to gule som spiss så tidlig, ass. Headloss. Og det er pause. Det er 1-1. Rødt kort, Vålerenga. Nå går vi mot spillertunnelen, ass. Men jeg er nervøs. Få kjeft. Sui. Dette er crazy. Det er ikke noe fri promo her. Jeg ikke kan være tjukk, ass. Nå skal jeg ha pølse. Gjør det selv. Kjedelig, skulle hatt en vinner, men Iris, hvor er Iris? Nå skal jeg ha... Med gutta. Ja, så tar han bildet. Nei, det er paparazzi. Magnus! Det hadde han ikke lyst til. Det hadde han ikke lyst til nå. Det er sjukt stemning da, utsolgt. Ja, det var helt rett. Litt synd vi får det røde i første gang, fordi... Jeg synes vi er gode frem til det, og styrer matchen, og vi lever greit, og... Ja, ja. Nei, men det var hyggelig at du tok tida. Du skal få lov å gå og slappe av. Ja, takk for det. Hyggelig å se deg. Match ferdig. Nei, men jeg fikk tak i Magnus, så jeg er fornøyd med egen innsats. Trykk liker, abonner, så kommer jeg til hjembyen din og drar på kamp. Takk. Og i det jeg trodde jeg var ferdig som journalist, så fikk jeg en melding på telefonen. Da var det bare å dra på seg den trangeste vesten jeg fant, og komme seg ut på banen og vise frem min ekspertise en gang til. Ja da. Kan dere skrike Kjelsen sånn chant i bakgrunnen? Kjelsen! Der ja. Hvordan var det å ikke spille mot Lyn? Nei, det er jo selvfølgelig litt skuffende, men alle ønsker å spille, så det er noen som må sitte på benken og noen som må spille, så ja, sånn ble det den gangen. Ja, fordi vi satt oss rett ved der dere varmet opp. Ja. Hvor lenge varmet det opp i dag? Nei, jeg varmet fort vekk opp i 80-90 minutter da, hele kampen løp på siden der. Så du spilte en kamp, bare ikke på banen? Ja, stemmer. Det var egentlig, jeg har ikke så mye mer, jeg. Det er bare... Der ja, bra, kom igjen, få høre. Kjelsen! Så med det takker vi faktisk for følge, men gjerne rate min journalistiske innsats i kommentarfeltet. Takk.